Mens amerikanerne opptatt med Ellevill 4. juli-feiring, så Petter Northug I Las Vegas for å spille VM I poker. Og oppvarmingen, det var en duell mot erkerival Markus Helner. Med Markus Hedsepp så bør jeg være favoritt, men nå har han spilt litt poker og gjorde det bra I turnering I går, hørte jeg tidlig ser I Vegas, så det blir en spennende duell, så jeg ser frem imot den. Hvor viktig det å vinne her nå? Nei, det prestisje der. Det litt sånn Norge mot Sverige, Markus mot Petter, så det høy prestisje å vinne duellen her, så jeg har prøvd å lade opp litt mentalt nå de siste to timene, så jeg ser frem imot å begynne å spille. Hva taktikken? Hvordan kommer du til å kjøre på? Nei, jeg skal spille sykt aggressivt mot han. Jeg ser for meg at han veldig tight og passiv, og I heads-up så må du være aggressiv, så jeg ser for meg at jeg kommer til å kjøre over den ganske fort. Petter har jo spilt mye, og på mange måter favoritt. Hva føler du rundt det? Ja, men da gjør det en utmanende da. Og det blir kul å si det. Jeg har aldri møtt han forut, så det blir spennende å se hva han har for stil. Han sier han kommer til å spille aggressivt og satse på at du litt passiv, litt forsiktig. Hva din taktikk? Ja, men jeg tror jeg kan være ganske aggressiv selv også. Og sen om det på et bra sätt eller inte, det vet jeg inte, för att jag är inte så kunnig med det här, så att kanske är dum aggressiv istället. Det är en hobby du har fått mycket pepper för att du driver med. Är det så moro att det är värt det? Ja, jag syns det är jätteartigt och för mig så är det viktigt att ha lite intresse utanför det man driver på med nästan hela tiden. Här sitter du och spelar mot journalister och sponsorer. Hvordan analyserer du spillet her? Hvem kommer til å vinne her? Nei, altså du har jo masse gode spillere her. Du har jo William Thorsson som en av dem, som kanskje den beste svenske spilleren. Og du har Thor Hansen her, han som har to VM-titler I poker, så det mye bra her også. Men mellom dem så det fantastisk mye dårlig, så det bør være mulig å slå ut noen her. Men Petters store ord hjalp lite. Han måtte til slutt se seg slått av erkerivalen Markus Helner. Og det seier til Markus Helner! Han tok de to første store pottene her, og da slet jeg med å komme tilbake. Jeg trodde jeg skulle komme tilbake når jeg fikk S5, når han racet inn I meg, og jeg gikk all in når han racet så kraftig, men dessverre så hadde han en høyere kicker og slo meg, så det var fortjent seier. Hvor tungt det? Nei, det ikke sånn, det ikke sånn at jeg griner når jeg kommer på rommet I dag. Jeg mer spent foran VM-starten I morgen, men klart det prestisje å vinne sånn heads-up-duell, så det jo alltid litt surt å tape. Petter var veldig selvsikker før duellen her. Hvor deilig var det å knuse han? Ja, men det var jo skjønt. Man får låta han liksom snakke I børgen, og sen spiller vi om det da. Så det som vanlig. Nå du avhengig av å slå han på rulleskia. Hvordan sjansen den her? Ja, jeg trodde jeg var større I poker. Men nei, det blir jo artig det. Det blir jo en duell I forholdsvis kort og spennende løype, så jeg tror det blir spennende. Jag tror att han är favoriten på rullskidorna faktiskt. Och här var en liten outsider. Poker kan ju gå lite hur som helst där. Jag tror att rullskidorna kommer ligga han bättre I och med att det är en väldigt kort bana liksom och ja, mycket sprint I den då. Och han är ju starkare där då. Men ja, vad som helst kan hända. Lillebror satt på sidelinjen og fulgte spent med på Petters innsats, men han ble ikke videre imponert over det han så. Tror han sa jo at han skulle ta her, så når vi satt og spiste lunsj I sted. Tidligere så skjønner vi ikke helt hvordan klart det Hva tenker du? Nei, altså, det her jo veldig viktig, så det jo det moro det teller. Så da får vi se hvordan det går. Hva tror du om sjansene til Petter på rulleski? Nei, er det noen grunn til at han skal ta opp mot Markus Helner på rulleski? I forhold til vanlig ski? Er det noe forskjell? Hva tenker du? Nei, se det. Han stiller vel noen dikter på rulleskigående, så vi får se. Det vi. Og så må vi spørre, det jo ikke så alt for ofte Petter har ferie. Hvor fint det å få vært på ferie med han og være I Las Vegas? Nei, det jo godt å slippe unna og bli gjenhengt overalt, vil jeg tro. Så tror jeg synes det godt. Amerikanerne ikke så svære på langrenn? Nei, det veldig lite her, altså. Det.